God dag, studenter. God dag, professor. Det på tide vi starter. Jeg håper dere får til å høre meg i dag. Jeg har litt rusten forkjølelsesstemme. I dag så har jeg tenkt å fortsette med energibalanser, vise flere eksempler på bruk av energibalanser, og vise også litt flere eksempler på dette med bruk av referansetilstand når vi regner entalpi. Og det første jeg har tenkt å bryte meg på er direkte et beregningseksempel. Det er øving 4.4. Oppgaven ser dere her. Det skal lages 1 kilo per sekund av et produkt som er en vannløsning av 30 vektprosent av en olje og har temperatur i 20 grader. Og for å lage det så er det en totrinnsprosess. Første trinn så blandes strøm 1 og 2. Og fra trinn 2 så fjerner vi litt rent vann. Så det blir da strøm 3 ved hjelp av dekantering. Og så er det oppgitt at strøm 1 det er rent vann som holder 15 grader Celsius. Og strøm 2 er en ren olje som holder 90 grader Celsius. Og vi skal beregne mengden av de tre strømmene. Og så er det oppgitt at vi skal bruke fysikalske data for vann med varmekapasitet på 4,17 kilojoul per kilo per kelvin og mol, både for vann og olje. Og den første utfordringen da, det er å prøve å skjønne omtrent hvordan ser denne prosessen ut. Vi har fått oppgitt at det er to trinn. Det er to strømmer som går inn. Og så er det to strømmer som går ut, også en produktstrøm og en ren vannstrøm som tas ut. Så vi prøver å skisse det opp først for å få litt oversikt. Og da blir det et eller annet sånt, to strømmer inn. En, og det var strøm 1, det var vann. Og så har vi strøm 2. Det var olje. Og strøm 1, den var på 15 grader. Oljen holdt 90. Så var det to trinn. Først et blandetrinn. Mix, kaller jeg den. Og så var det et trinn der man skulle ta ut noe vann ved dekantering. Det blir strøm 3. Og så går det fram et produkt her. Det blir da strøm 4. Og det står at produktet skulle inneholde 30 vektprosent olje. Og så skulle produktet ha 20 grader. Har vi fått med all informasjon da? CP var for både vann og olje. Så den var lik 4,17. Kilojoule per kelvin og mol står her. Det er feil. Beklager. Her skal det være kilojoule per kelvin og kilo. Det tallet der ser jeg helt... Det er ikke moltallet. Jeg har tatt utgangspunkt i egenskapene til vann her. Det tror jeg bare vi endrer. Kilogram.
Da har vi oppgaven definert her, så da kan jeg ta bort bildet på tavla. Da har vi en oppgave. Hvordan kommer vi i gang med en sånn oppgave? Forslag, hva burde vi gjøre her? Hvis dere satt nå og det var eksamen, er det noen som hadde kommet i gang? Ja? Sette opp massebalanser, ja. Det er et godt forslag. I det hele tatt få oversikt over ukjente og hvilke ligninger vi kan sette opp for å finne de ukjente. Det er helt klart sånn man bør fortsette. Vi kan jo begynne med å se, eller vi har fått oppgitt den her på kilosbasis, så det er nok naturlig her å fortsette å regne på kilosbasis, er det første jeg tenker. Så da vil jeg si det at, ok, her har vi M1, altså kilo per sekund av strøm 1. M2. M3. Og M4. Og så i oppgaven så var det også gitt at vi skal lage 1 kilo per sekund av denne M4. Det er basisen vår. Og så ser dere at vi har fått oppgitt 3 temperaturer. Der har vi en temperatur. Så er spørsmålet, er det noen ukjente temperaturer her? La oss tenke litt på det. Vet vi temperaturen der? Den er nødt til å være lik den, ja. Helt enig. For her har vi blandet alt sammen. Hvis man blander noe, så blir det lik temperatur. Så det er 20 grader her også. Og det er 20 grader her. Så vi har ingen ukjente temperaturer. Vi har 3 ukjente. Det er de 2 massestrømmene inn, og så er det vannstrømmen ut der. Så da må vi komme oss opp med 3 balanseligninger. Og vi fikk forslag på å starte med massebalanser. Det kan vi gjøre. Hvor mange uavhengige massebalanser kan vi formulere her? 42? Jeg tror jeg hørte 2. Det er riktig. 2 stoff, vann og olje, kan vi ha 2 massebalanser. Og da kan vi jo velge om vi skal bruke totalbalansen og en av komponentbalansene, eller begge komponentbalansene. Jeg har valgt å sette opp totalbalansen. Den er ofte grei å bruke, for den er litt enkel. Den er da M1 pluss M2, det er det som går inn, er lik M3 pluss M4. Her er det jo ikke noen reaksjoner eller noe sånt å ta hensyn til, vi bare blander jo 2 stoff. Så ikke noe reaksjonsomfang eller noe sånt som gjør det vanskeligere. Og så for olje. Olje, det har vi her og der. Bare de 2 som inngår i oljebalansen. Så M2, den er nødt til å være 30% av den strømmen er olje. 0,3 ganget med M4. Da trenger vi en ligning til, for vi har 3 ukjente. Og da må vi bruke energibalansen for å finne ut av det siste. Og det ser dere vel kanskje at det er logisk, altså for vi skal blande en eller annen ukjent mengde av den og den, sånn at vi får 20 grader. Hvis dere blander 2
strømmer med ulik temperatur, så vil jo forholdet mellom den ene og den andre avgjøre hvilken temperatur som kommer ut. Så det virker sånn intuitivt opplagt at energibalansen må være med her. Og energibalanse, da må vi alltid tenke på, er det noe varmeutveksling med oppgivelsene, eller skjer det noe arbeid? Og her står det ingenting om varmeutveksling med omgivelsene, ikke noe om at vi kjøler eller varmer opp, og det er ikke noe stempel eller motor eller turbin eller noe sånt heller. Så vi har at Q er lik W er lik 0, så de to, der bør vi ikke ha med energibalansen. Og energibalansen da, den er at H1, entalpin 1, er lik entalpin ut. Eller H1 pluss H2 er lik H3 pluss H4. Og det er de store H-ene her. Det er altså energien i strømmene gitt i joule per sekund. Sant? Da har vi i og for seg de ligningene vi trenger for å komme videre med entalpibalansen her, så må vi velge referansetilstand. Og når vi har system uten kjemisk reaksjon, for eksempel bare en blanding, sånn at ingen av stoffene som går inn, kommer ut i noen annen form. Det som kommer inn som vann, det går ut som vann. Det som kommer inn som olje, går ut som olje. Da er det praktisk å velge at referansetilstanden er de stoffene vi går inn med ved en viss temperatur. Sånn at jeg velger rent vann og ren olje som referansetilstand ved en referansetemperatur. Så da velger jeg at entalpien til olje ved referansetemperaturen, TRF, er lik entalpien til vann ved referansetemperaturen, er lik null. Det har jeg lov til. Jeg kan alltid velge meg en referansetilstand som er en annen enn standard referansetilstand, hvis jeg synes det er praktisk. Og det er fordi at hvis vi tar med dannelsesentalpien inn her i ligningene, så forsvinner den i like stor grad ut av ligningene her på den andre siden. Sånn at den faller bare bort hvis man tar den med. Man kan like godt velge den til null. Og når jeg velger den referansetilstanden der, så kan jeg skrive det at da vil entalpien til en av strømmene, HJ, den er lik summen over alle komponentene i strømmen i ganget med massestrømmen av den komponenten i strøm J ganget med CP, i og for seg CPI, altså varmekapasiteten til det stoffet det er snakk om. Nå er det jo bare en varmekapasitet der, fordi vi har sagt vi har samme varmekapasitet. Ganget med T minus TRF. Nå sa du ganger, så skrev du det. Ja, jeg mente ganger. Så det er bra dere følger med. Ganger, ja. Massestrømmen ganget med varmekapasiteten, ganget med temperaturdifferansen. Det er størrelser dere kjenner igjen. De inngår også i vanlig entalpiberegning. Legg merke til at her har vi massestrøm som basis, og da har vi varmekapasitet på massebasis.
Hadde vi hatt molstrøm der, så måtte vi hatt varmekapasitet på molbasis. Det må være konsistente, men ellers så går det greit. Og så er det ikke noe dannelsesentalpi i ledd, fordi at jeg har valgt at stoffene ved, altså for vann og olje har entalpi lik null. Så da ble den borte. Og da kan vi skrive opp for hver av strømmene, H1, det er da lik M1 ganget med CP ganget med T1 minus TRF, tilsvarende for H2. M2 ganget med CP ganget med T2 minus TRF. H3, det var også en ren strøm, bare vann. Så det M3 ganget med CP ganget med T3 minus TRF. Og H4, den inneholder jo to forskjellige komponenter, olje og vann. Skal jeg først skrive den opp sånn som nær sagt på den generelle formen, sånn som det kanskje burde ha vært. M4 ganget med 0,3. Da tar jeg oljedelen av den, ganget med CP for olje. Pluss M4 ganget med 0,7 ganget med CP for vann. Ganget med T4 minus TRF. Nå er jo CP for vann lik CP for olje, sånn at det uttrykket her, det faller ihop til H4 er lik, helt lik de andre. M4 ganget med CP ganget med T4 minus TRF. Men det er bare fordi vi har det spesialtilfellet at olje og vann hadde samme varmekapasitet. Hvis ikke så hadde vi hatt den på den formen der. Det hadde ikke vært noe problem. Når vi har flere komponenter i blanding med hver sin varmekapasitet, så er det helt vanlig lineær blandingslov som gjelder. Vi kunne da også ha regnet ut hva er den gjennomsnittlige varmekapasiteten for blandingen, og så brukt bare den varmekapasiteten. Det er i og for seg det vi har her, for at den er lik, så er jo det der den gjennomsnittlige varmekapasiteten. Hadde de vært forskjellige, så hadde det vært 0,3 ganget med den varmekapasiteten, pluss 0,7 ganger med den varmekapasiteten, er den gjennomsnittlige varmekapasiteten for blandingen. Det er en regnemåte som vi kommer til å bruke senere i faget. Først regne ut hva er gjennomsnittlig varmekapasitet for en strøm, og så bruke den videre. Ok, så da kan vi sette inn disse fire uttrykkene for entalpiene, H1, H2, H3, H4, inn i entalpibalansen der. Og se om vi får forenklet den litt. Kanskje ta og nummerere alle ligningene mine like godt. Vi har altså, dette var nummer 1, 2, og det her var nummer 3. Så da tar vi 3'eren og fortsetter med den. Da var det M3. M3 var noe så rart til å begynne. M1. M1, CP, T1 minus TRF, pluss M2, CP, T2 minus TRF, er lik
M3 CP T3 minus TRF pluss M4 CP T4 minus TRF. Nå skal jeg gjøre to ting. Først så skal jeg dele på CP, hele ligningen. Da blir jo den borte, ettersom den er lik i alle leddene her. Så jeg deler på CP. Da har vi kvitt varmekapasiteten. Det andre jeg gjør er, jeg velger TRF lik 0 Kelvin. Det er også lov til å gjøre. Jeg kan velge referansetilstand som jeg vil selv. Da faller TRF også ut av ligningen. Og da sitter vi igjen med noe som er en god del enklere. M1 T1 pluss M2 T2 er lik M3 T3 pluss M4 T4. Og da har vi tre ligninger med tre ukjente. De tre ukjente er M3, M2 og M1. De er der. Og de er her. Da var det bare M2. Og så har jeg alle sammen i den. Så det er jo greit løsbart. Særlig i det tilfellet her, da fortsetter vi med oljebalansen, fordi at den kan vi løse med en gang. Så jeg fortsetter med toeren, som var at M2 er lik 0,3 ganget med M4. Og M4, det var basisen, den var 1 kilo per sekund. Så det er lik 0,3 kilo per sekund. Hvis vi da tar totalbalansen og ser på hvordan den ser ut. Eneren, det var altså at M1 pluss M2, den har vi jo nå sett her 0,3, er lik M3 pluss M4, som var 1. Der har vi totalbalansen. Så med andre ord, M1 er lik M3 pluss 0,7. Da kan vi ta den ligningen der og sette inn i energibalansen den ligningen der. Så 1 innsatt i 3. Og der står det M1T1, altså M3 pluss 0,7, T1 pluss M2T2. M2 er enda ut, det var 0,3. Er lik M3T3. Pluss M4, den var 1, 1 ganget med T4. Temperaturene, de kjenner vi jo. Setter jeg inn de også. M3 ganget med, snudde jeg litt på den da.
Nei, det gjorde det ikke. Ja, M3 pluss 0,7. Ganget med T1. T1, det var den vi hadde her. Den var 15 grader. 15 grader Celsius. Det er 288, blir ikke det? 288 Kelvin. 0,3 T2. T2, den var 90 grader. 363. M3 er den ukjente her. T3, den var 20 grader, 293. Og 1 ganger T3, det er jo 293 igjen. Så da har vi bare en ukjent, det er M3. Nå stokker vi om på det her, så triller det ut at M3, den blir lik 3,5 kilo per sekund. Og da er det bare en ukjent vi har igjen, det er M1, så M3, 3,5, da blir den 4,2 kilo per sekund. Så hva har vi funnet ut da? Da går det altså inn 0,3 kilo per sekund olje, og så går det inn 4,2 kilo vann. Virker det rimelig? Ja, vannet var på 15 grader. Vi skal bare opp til 20, så det er jo ikke så spesielt mye olje som skal til når den har 90 grader for å varme opp det vannet 5 grader, så det ser vel tilforlatelig ut. Og tallene stemmer forhåpentligvis. Det var 4,2 kilo pluss 0,3, det er 4,5. 1 der og 3,5 der, ja, det blir 4,5. Så det ser ut å stemme. Alltid lurt å sjekke ut og inn og se at det virker fornuftig, det man har kommet frem til. Spørsmål om den oppgaven. Tror dere men jeg sier at det blir samme svar med andre referansetilstander? Ta gjerne og sjekk det. Du kan ta en hvilken som helst olje. Ta oktan for eksempel. Finn tall for den i SI og sett inn. Da skal jeg gå videre med blandingsvarme. Det neglisjerer vi jo ofte. Vi neglisjerer det stort sett for gasser, særlig for ideell gass selvfølgelig. Men noen ganger så er jo blandingsvarme viktig. Hvis man blander konsentrerte syrer og vann for eksempel, hvis man løser opp salter i vann, i alle de tilfellene så skjer det reaksjoner av en type med svake bindinger mellom komponentene, og de kan både være endoterm og eksoterm, altså de kan varme opp sluttproduktet. Det skjer jo hvis man tynner ut en syre, det blir varmere, men de kan også i noen tilfeller kjøle ned blandingen. Så
Så vi skal se på et eksempel med vann i syre. Så er vann i syre, er det uhyre eller ikke? Det vi skal prøve å regne litt på. Og det er fra øving 4-7 i læreboka. Der eksempelet er at vi har 1 kilo per sekund av vann som blandes med en halv kilo per sekund av svovelsyre. Ved 20 grader. Så også 20 grader på svovelsyren. Halv kilo per sekund. Så disse blandes, mix, og ut så får vi 1,5 kilo per sekund, rimeligvis. Og da skal det bli 33% svovelsyre. Så det er rent vann og ren svovelsyre som er det som går inn her. Og Q er lik 0, og W er lik 0. Ikke noe kjøling eller varming, ikke noe arbeid. Og vi trenger noen litt informasjon for å regne på dette. Først blandingsentalpien. Delta mix H. Den er lik minus 214 kilojoule per kilo, og per kilo av hva? Det er per kilo 33% svovelsyre dannet. Det tallet der ville vært forskjellig om vi hadde laget svovelsyre av en annen konsentrasjon. Så jeg har laget 90% svovelsyre ville vært mye lavere tall, mer minus. Det betyr i praksis at da ville det blitt utviklet mer varme per kilo produkt laget. Og det tallet der, det avhenger av hvor langt ned blander man. Men for akkurat det caset her, så er det altså minus 214. Og så trenger vi en varmekapasitet. For blandingen og den er 3 kilojoule per kelvin og kilo. Så da kan vi se på hva vi har. Vi har to kjente mengder inn, halv kilo, en kilo, to kjente temperaturer inn.
så skjer det en blanding som vi i og for seg kan tenke på som en slags reaksjon. Her skjer det en reaksjon som gjør at kreftene mellom molekylene endrer seg. I praksis det dannes noen bindinger som ikke var der før. Ikke sterke kjemiske bindinger, men svake hydrogenbindinger og sånt. Og det fører til at det utvikles varme, og den varmen den går med til å øke temperaturen på det som går ut. Så vi må finne ut, ok, hva er temperaturen ut her? Nå virker kanskje det rart, altså vi kjører noe inn. Entalpien i den strømmen pluss entalpien i den strømmen er fremdeles lik entalpien i den strømmen. Så vi må sette opp en energibalanse og se på hvordan vi behandler det her. Så energibalanse. Den energibalansen den er at delta H er lik null. Som betyr at delta mix H pluss den oppvarmingen som vi får, MCP delta T, summen av de to er null. Det er de to tingene som skjer. Vi blander, og så varmes det opp. Og siden entalpien er en tilstandsfunksjon, så kan jeg tenke på de hver for seg. Jeg kan late som at jeg først blander, og så varmer jeg opp. Det går fint. Det er lov med tilstandsfunksjoner at man deler det opp sånn trinnvis. Men poenget er at den endringen totalt sett er null, sånn at entalpien i det som går inn i blandekaret mitt er like entalpien av det som går ut. Og det vi ønsker å regne ut, det er altså temperaturøkningen. Det er den eneste ukjente her. Så delta T flytter jeg over den delta H-mix. Delta T er lik minus delta mix H delt på MCP. Ok, og da er det bare å sette inn. Er lik, der står også minus, minus minus er pluss, så 214 kilojoule per kilogram, delt på massestrømmen, som var 1,5 kilo per sekund. Og varmekapasiteten til blandingen, den var 3. Kilojoule per kelvin og kilo. Og hvis man ikke har gjort det før, så er det i hvert fall nå på tide å sjekke at det ser bra ut med enhetene. Kilojoule, kilojoule, bra. Kilo, kilo. Kelvin og kilo og sekund. Ok, bra. Så da står vi forhåpentligvis igjen bare med Kelvin her, det burde vi i hvert fall gjøre. Litt usikker på det. Ja, vi ser hva vi fikk ut. Kilo, ja. Det blir i hvert fall 71,3 kelvin. Jeg synes jeg har fått en sekund for mye her, så det er derfor jeg ble litt i stuss. Nei, du må tenke på det i pausen. Pausen snart? Ja. Også i det eksempelet her, hvis vi skulle ha kjølt ned prosessen, sånn at Q ikke er lik null lenger. Q er lik et eller annet. Vi skal holde konstant temperatur. Hvor mye må vi da kjøle
Forslag på det? Ingen gode forslag? Det for kort tid siden helga, alle sammen? Kul. Vi må altså ta ut varme sånn at det ikke varmes opp nå. Hvis vi ser på energibalansen, jeg hadde at delta H var lik 0, og så hadde jeg et ledd med MCP delta T. Hvis delta T skal være lik 0, altså det ikke varmes opp, da blir jo den borte. Det er greit. Og så er ikke delta H lik 0 lenger, for jeg kjøler, sånn at da er den lik Q. Så da får jeg at Q er lik delta mix H. Sånn. Er lik 1,5 kilogram per sekund ganget med blandingsvarmen, 214 kilo joule per kilo. Da kommer jeg i hvert fall ut med kilo joule per sekund, det er noen fornuftig enhet. 321 kilo joule per sekund. Der har vi kjølebehovet, hvis vi skal kjøle så mye at vi holder konstant, og det blir minus da, selvfølgelig. Minus på denne. Minus betyr at vi tar ut varme, husker dere. Vi må ta ut varme for å holde det på konstant temperatur. Jo, unnskyld meg for at jeg litt upresis nå, men altså, den der er gitt på kilonivå, sånn at det jeg egentlig har satt inn der nede nå, det er at delta mix H på julenivå, altså den som jeg burde angitt med store bokstaver, er lik M ganget med delta mix H. Det burde jeg ha skrevet. Så burde jeg angitt den her som liten bokstav for å angi at den er på kilos basis. Så jeg har vært unøyaktig med notasjon, og det er bra du sier fra. Så det burde vært satt opp med liten H her. Da burde det bli rett. Bra. Andre kommentarer? Jeg får det ikke til å stemme denne delta T. Nei, du synes det er noe fishy her? Jeg skal se på den nå i pausen, skal jeg kommentere etterpå. Du har sikkert rett. Det er noe rart her, for det er noen sekunder som har blitt borte. Jeg skal ha, er det du sier at jeg skal ha 1,5 kilo her? Ja, det er helt rett. Riktig, for da forsvinner jo sekundproblemet mitt. Og 214 del på, ja, det er rett. Ja, det er helt riktig det der, så det skal stå minus delta mix liten h ganget med m der, sånn. Veldig bra, beklager. Da kan dere fortjent ta en pause.